Jeg skal nå bruke et eksempel som også står i læreboka, omtrent det samme, på side 130. Det er også en syklist som skal sykle gjennom en loop her, og vi skal ha finne ut om det er noen av syklistene her som hadde tørt å prøve dette her. Den loopen er en sykkel med radius 2,7 meter, og dere skjønner hvordan det er. Diavolo, han sykler nedover en bratt bakke, så får den såpass stor fart at den kommer seg helt gjennom hele sirkelen uten å dette ned. Og hvis den skal klare det, så må den jo ha en viss fart. Har den for liten fart, så detter den ned. Det er problemet her. Det vet jo det at hvis man hadde vært der uten fart, så hadde man dette rett ned. Stor nok fart, så kommer man gjennom. Og det vi skal gjøre er å se hvor stor fart han må ha på toppen hvis han ikke skal falle ned. Og hvis vi ser og tegner litt på toppen her, så har vi jo at her oppe på toppen så virker det to krefter. Det virker opplagt tyngdekraften Mg. Så virker det i tillegg en normalkraft N. Og normalkraften er altså fra underlaget på syklisten, og så lenge han er borti underlaget, så virker det en normalkraft. Nå skal vi altså finne ut hvor stor fart han har på toppen for ikke å falle ned. Og vi har en annen figur her som viser det her litt symbolsk. Vi ser på summen av kreftene, som vi vet er lik MA. Og summen av kreftene på toppen her, det må jo være N pluss G. Normalkraften pluss tyngdekraften. Eller N pluss MG kan vi jo også skrive. Så flytter vi over og får at N er lik M, og så bytter vi ut A med V i A-en over L, for dette er jo sirkel vi har snakket om, og på toppen der, det var en av de unntakene vi snakket om. Minus MG. Så er spørsmålet, når er det det glipper her? Når er det han detter ned? Jo, når han detter ned, da er det ikke lenger noen kraft fra underlaget, for da er den jo ikke borte i underlaget. Og det vil si at når N er lik 0, så detter den. For da er den ikke, altså er den borte i underlaget, så virker det en normalkraft. Hvis den ikke er borte, så virker det ingen normalkraft, og omvendt. Virker det ikke normalkraft, da er den ikke borte, da detter den ned. Og da har vi at 0 er lik mv i a-en over r minus mg, eller mg er lik mv i a-en over r. Så får vi at vi kan stryke m-ene, og vi får at v i a-en er lik gr. V er lik roten av gr. Og det vi får nå, det er jo en minimumsfart, for som vi diskuterte i sted, hvis høyere fart, hvis lettere holder den seg der. Så minimumsfarten er den vi får ut nå. Og så er den ikke avhengig av massen, den er bare avhengig av radien i sirkelen. Og hvis vi regner ut det, så får vi 5,1 meter per sekund. Det er den farten han må ha på toppen, for ikke den. På det, så skal vi se på hvordan verden kan få den farten. Dere ser jo han, Diavolo, han starter jo oppe i høyre her et sted, og nedi her, så har han en fart på bånd, og så vil farten minke helt til han kommer på toppen. Og hvis vi går ut fra at det ikke er muskelmotstand og ikke friksjon, så ser vi at vi kan beregne ved hjelp av
bevaring av mekanisk energi, hva farten her nede må være for at vi skal ende opp med en fart på 5,1 meter per sekund der oppe. Og det skal jeg sette opp. Og vi må ha at mekanisk energi er lik konstant. Det vil si at E i bunnen er lik E i toppen. E i bunnen, det er en halv mv0 e. Det er fordi vi legger nullpunktet i bunnen for å slippe å få noen høyde der. På toppen har vi en høyde. Og der har den også en fart. Vi vet den farten var, for den fant vi i sted. 5,1 meter per sekund. Så kan vi da ta og stryke og korte litt her. Slik at vi får, skal vi gange med 2 overalt da, så vi får V0 i A-en er lik 2GH pluss V i A-en. Da har jeg ganget ligningen med 2. Så får jeg at V0 i A-en, den er lik 2G, og høyden i denne sirkelen, ja, det må være 2 ganger radiusen. Dermed får vi at V0 i A-en er lik 4GH, unnskyld, ikke 4GH, 4GR, pluss V1, og V0, som er altså en minimumsfart han må ha i bånd, 4 ganger 9,81 meter per sekund i A-en, ganger 2,7 meter, pluss 5,1 meter per sekund i A-en. Vi bare lager lang nok kvadratrottegn der. Og tar vi det, så blir det der 12 meter per sekund, eller tilnærmestvis 41 kilometer i time. Og da utfordrer jeg alle syklistene, noen av dere som tør, stiller i kø.